Først av så skal vi hjelpe velkommen to nye klassekammerater. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Ja, jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Magne, ja, han god til noen andre ting. Hva gjorde du nå? Jeg var sjuk til den byen her. Setter seg i deg. Er dere klare til å bli med til helvete? Elfens reise har begynt. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Ja, jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Magne, ja, han god til noen andre ting. Hva gjorde du nå? Jeg var sjuk til den byen her. Setter seg i deg. Er dere klare til å bli med til helvete? Elfens reise har begynt.